Alle lærere har en stille og innadvendt elev i klassen. En elev som kan risikere å gå gjennom en hel skoledag uten å bli sett eller hørt. Men hvem kan støtte lærerne med å hjelpe de stille elevene? Min forskning viser at lærere trenger støtte fra fire hold. For det første så må ledelsen anerkjenne at de stille og innadvendte elevene trenger ekstra støtte. For det andre så må lærerteamet lytte til bekymra kollegaer og dele hva de gjør, og ikke minst hvorfor. For det tredje så må skolens ressursteam hjelpe med sin spesialkunnskap. Men de aller viktigste, det er elevens foresatte. De kjenner barnet sitt best, og kan ofte komme med tiltak som passer barnet godt. Min forskning viser at de stille og innadvendte elevene ofte trenger en samordnet innsats med konkrete tiltak for å kunne oppleve mestring både i skolen og senere i livet. Nettopp derfor er tidlig innsats så viktig. Vi må hjelpe før atferden eskalerer og blir et problem.